Dette diktet kanskje det diktet som speiler det jeg gjør best akkurat nå. Kanskje ikke om 1 måned eller 2 måneder en gang, men til den utstillingen her. Jeg vet ikke hvor mye jeg kommer til å fortelle om det på Volapyk, men det her for meg Karlsjø-diktet. Store bjørketrær hang med løvet, vittnet regn, omkranset stien. Opplyste deres hud med turkis. De krøket seg, en kamp mot kulden, spiraler opp mot den lyse himmel. 4 barbeinte føtter, forsiktig over spisse steiner. Myr, sansene åpne som dyr. En seng av mose, et teppe av mygg. Han holder rundt henne, som viser han sin rygg. Solen kysser fjellkjeden i øst. Innsjøen trøster. Gårsdagen forløst. Regnlav og bær fyller deres mager. Tause. Det kun bekken som taler. Atter en morgen skal glemmes. Videre inn i landskapet. Forbi engenes dansesal. Valg gjør dem stumme. De lukter hverandres lynne. Et perlelys slår ned i deg. Innsjøen, pusten, lysten, blikket som slår i meg. Det kan være du som går der i morgen, blant håpet som holder deg fast. Tiriltunge og mjødurt kan erstattes med plast. Havet også. Sildrende, slikkende, drikkes din sjel, og et regnbuelys bak blå fjell, seilende forbi. Vi tråkker i tang. En trang til å plukke glass ut av fotsålen. Her erstattet blikket mot horisonten. Som sanden jevnes minner ut med havet. Sol og måne mitt indre. Is og lava koker, smelter snø. Fjell brygger og spirer frø. Solens dans i gresset speiler noe oløst i meg. Tenker de at de vokser der i lyset? Vet havet at sanden beveger seg? Sover fjellet under tåken? Savn som tørre strå under solen, som brennende negler i ilden. Koker jeg gift
Og bak et lite hull, innerst i munnen, under tynn hud og tannbein, samler hårknuten, øreverk og tankespinn. Stikkende tunge kysset, surret seg inn i mine lepper. Voksende hevelse står foran meg når jeg prøver å trekke inn luft. Nervene i føttene er døve av frost. De spisse steinene trenger inn mellom tærne, mellom huden som suges opp av mosen, og regn lar dem bli rød, som solnedgangen, som en sjel som aldri får fred, som aldri går ned eller opp, en fjelltopp uten å bære sko. Blått blir til turkis når trærnes løv speiles på himmelen. Blodet dødt når mørket kommer i tykke åndedrag over tykkere vegger av snø og is. Går du, dis og moselukt. Alt forvillet seg bort. Hvor blir sansene i mørket? Hviler de på vintergreinene? Regnet kan lyse opp den tyngste farge, vaske vekk den fagreste trette, men også fryse inn den bøyelige gren i enorme krefter. En dag i mai bak bussholdeplassen, blant knopper i syrlig grønt. Jeg plukket en prestekrage, før jeg vandret videre inn i landskapene. Trærne bak deg lyste, og himmelen mørknet av tunge skyer. Årene gikk så mange ganger uten å lære. Og de seiler over havet med den varmeste tillit. Venter de på vinteren i Nordavind, og at mørket kommer, så vinteren flommer over hodene i Aurora Spring. Så heldig å få... Jeg fikk jo vite av Berit når jeg kom hit kanskje at vi har jo en flott musiker her i kveld, som heter Rebecca. Og jeg er jo så heldig å bo hos Berit og ha